Inanın til Allah den barmhjärtige Ashura-dagen är en dagen hvor Allah reddet profeten Musa, fred være med ham og folket hans og druknet Faraon og haren hans. Profeten Muhammed, fred være med ham, har fastet denne dagen ut av kjærlighet og brorskap til profeten Musa, og for å takke Allah for hans befrielse og seier. Og det ble rapportert at han sa fasting av Ashura-dagen, håper jeg at den vil tilgi, og at den vil tilgi syndene av forrige år. Det er også ønskelig å faste dagen før, den, det vil si den 9. av Muharram måneden, for å atskille seg fra jøder og kristne. Det er benektet på denne dagen å gjøre det noen folket av innovasjoner gjør, sånn som å anta den forsorg eller mishandling av seg selv på grunn av drap av barnebarnet til profeten fred være med ham, Hussein, sønnen til Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anh, for vi bør sørge for drap av Hussein ved å være tålmodige, ha håp og være tilfreds med Allah, med Allahs vilje, og ikke ved å gjøre disse handlingene. Ashura bringer håp og optimisme og løfter humøret med seier til nærmelser og befrielse fra vanskeligheter, og viser at Allah redder sine rettskaffende og troende slaver og ødelegger de urettferdige i rett tid, sånn som han har reddet Musa og druknet Faraon.